Ha du nu en gang undret deg hvorfor det mangler en svart tangent mellom E og F? Jeg vet ikke hva en musikklærer ville svare, men jeg synes det er interessant at grunnen at 4/5-deler nærmere 3/4-deler enn 3/4-deler 2/3-deler. Men hvorfor det egentlig slik at harmoniske intervaller tilsvarer forhold mellom små naturlige tal? Det visste ikke Pythagoras. Galileo Galilei var den første som fikk en idé om hvorfor det var slik. Under en gudstjeneste i katedralen i Pisa sa han at denne lampen beveget seg sakte fram og tilbake. Denne bevegelsen var helt regelmessig. Da begynte Galileo å undre seg. Dette fenomenet ville han undersøke. Han oppdaget at perioden til en pendel proporsjonal lengden til tauet. Perioden et tida det tar for pendelen å bevege seg fram og tilbake til utgangspunktet. Hvis pendelen dobbelt så lang, så tar det akkurat dobbelt så lang tid. Hvis pendelen kortere, beveger seg den fortere. Hastigheten til en pendel kaller vi frekvens. Det hvor ofte per sekund pendelen går fram og tilbake. En pendel med halv lengde beveger seg dobbelt så fort. Frekvensen dobbelt så stor. Og det det samme med en streng. Strengen svinger også, men så fort at det vanskelig å se. Likevel antok Galileo at det det samme. Hvis vi halverer lengden til strengen, så beveger seg strengen dobbelt så fort. Frekvensen altså dobbelt så stor. Harmoniske de tonene som passer samtidig på den samme strengen. Det de som deler strengen i 1, 2, 3 eller 4 deler, og så videre, som du kan se her. Hvor matematisk musikk kan jeg demonstrere med en datamaskin. Jeg bruker Jupyter Notebook og et lite Python-program som jeg har skrevet selv for å kunne bruke norske kommandoer. Det må jeg importere først. Og en datamaskin jobber digitalt. Det betyr at den kan ikke gjøre kontinuerlige beregninger. Den kan bare regne med diskrete datapunkter. Jeg må altså først angi hvor mange datapunkter per sekund datamaskinen skal beregne. Det heter bitrate. Jeg velger bitrate 48.000 datapunkter per sekund. Det CD-kvalitet. Og så må jeg fortelle datamaskinen hvor lang tonen skal spilles. Jeg velger 5 sekunder. Og nå kan jeg lage en liste med tidspunkter fra 0 til 5 sekunder med 48.000 tidspunkter per sekund. Og det for å spille en tone må jeg velge en frekvens, for hver tone har en frekvens. Og jeg velger hertz. Frekvens har enheten per sekund, eller hertz, kalt etter Heinrich Hertz, som var en tysk fysiker. Og nå har jeg kommet så langt at jeg faktisk kan beregne tonen, og det gjør jeg slik.
tun, ne? Sinusfunktion ab 2 ganga pi. Und jetzt skriver 2 ganga pi für denne Sinusfunktion verwendet, at jeg bruker radianter. Og 2pi, det jo en hel cirkel. Hvis jeg hadde en sinusfunksjon som bruker grader, da ville jeg ha skrevet 360 grader. Og så det frekvens. Frekvens. Ganger 10. Og frekvens har som sagt enheten 1 per sekund, og 10 har enheten sekund, så frekvens ganger 10 et tall uten noe enhet. Og da ville det fungere. Og nå kan jeg faktisk spille tonen. Tonen. Og så kan vi også se hvordan tonen ser grafisk ut. Og da ser vi ikke så mye. Det er alt her blått. Og det er jo fordi det går så fort opp og ned, så ofte opp og ned, at vi ikke ser noe detaljer. Så vi må bare ta et lite stykke av alt dette for å kunne se hvordan den bølgen egentlig ser ut. Og da vil jeg se bare på en periode. Og periodelengden. Det er jo en delt på frekvensen. Og det er i dette tilfellet 2,5 millisekunder. Og nå kan vi se hvis toneperiode. Og da ser vi at det er en fin sinusfunksjon. Og jeg kan også vise to perioder, for eksempel. To ganger periode. Og da ser vi at det da er to bølger. Og vi har sagt at hvis vi fordobler frekvensen, så blir tonen en oktav høyere. Det kan vi også prøve. Og så kan vi spille den. Og da ser du, det er en oktav høyere. Men slike rene sinustoner høres ganske kunstig ut. Toner fra musikkinstrumenter høres annerledes ut, fordi det er mange frekvenser som du hører samtidig. Akkurat disse harmoniske frekvensene som Pythagoras har funnet. Men det kan du også lage med en datamaskin. Så til tonen med 400 Hz plusser jeg tonen med dobbelt frekvens, men halv amplitude. Så tone er tone pluss, pluss en halv ganger sinus 2 ganger pi ganger 2 ganger frekvens ganger 10.
høres litt mer naturlig ut, men jeg kan fortsette. Og hvis vi hører nå på den, ja, nå høres det nesten ut som tonen fra en trompet. Og vi kan også se hvordan den ser ut nå. Så vis. Tone periode. Og da er det ikke lenger en fin sinusbølge, men ser litt mer rart ut. Og det er hvordan ekte musikalske toner ser ut. Men vi kan også bruke datamaskinen for å undersøke et annet fenomen. Vi har jo sagt at i naturlig stemning burde strengelengden til en ters forholde seg til grunntonen som 4/5-deler. Frekvensen burde altså være 5/4-deler av grunntonen. Så jeg beregner en frekvens her. Men i pythagoreisk stemning, da er frekvensen av en ters er jo to hele toner høyere enn grunntonen. Og en hel tone har jo forholdet 9/8-deler. Så det er 9/8-deler ganger 9/8-deler er forholdet, som er 81/64-deler. Og nå kan vi sjekke om vi egentlig hører forskjellen. Har du hørt forskjellen? Jeg hører forskjellen ikke. Men jeg kan vise et interessant fenomen som skjer hvis vi spiller begge toner samtidig. Og det gjør vi jo her ved å plusse dem sammen. Og så kan vi spille det. Hører du det? Det pulserer. Det er et fenomen som kalles for svevning. Og vi kan også se hvordan det ser ut. Og da ser du her. Så lydstyrken går opp og ned, amplituden går opp og ned, med en viss frekvens. Det brukes av musikere for å stemme instrumenter. For så lenge du hører denne svevningen, har tonene ikke samme frekvens. Og frekvensen til denne pulsen, den er akkurat differansen mellom de to frekvensene. Så i dette tilfellet er det jo altså F pythagoreisk minus F
Naturlig. Som i dette tilfellet 6,25. Så denne svevningen, det 6,25 slag per sekund, og det ser du også her. Så et sekund jo 1000 millisekunder, og da kan du telle at det går altså litt over 6 ganger opp og ned. Og det fører oss til det neste tema, som skal behandles i den neste videoen, og det rytme.